Ta du leser føresko Bibeln. Føreska Bibeln til føreska King James. Det var du av. Så sørst du i her nekka som du kanskje du varst. Folk, egentlig, de som stolt, de som sjálvklok, full of themselves, de, du varst, hvis det ikke det som de sjálv bruka, så som de sjálv tåsa, og så som de tåsa, og tåsa ikke som vi tåsa. Tog rett ikke den rette av Bibelen. Det ikke kriteriet. Det ikke dømskriteriet som du dømer etter. Det hvordan rødt hon faktuelt Og ikke til å si at man føreska King James faktuelt rødt ur enda og i annan, ur permo i permo. Og ikke som du støydet i at det og i stedet for det å si at til dømes som han hei te og te oi, så stendur oi kvarjon han hei. Te var han devor oi kvarjon han hei gjørst hetta. Eller hver oi, har vi oi og i øynene året, te var han devor, hver oi han hei gjørst hetta. Og hatta, altså hev du en høyla iver høvor, du hugsa, du et menneske som hever nekka forstand, så skiler du hatta, eller du skoit bøyter i høytene. Skilta meg. Hatta kan du si av danskon, hvor i han havte, eller den dag i hvilken han havte. Ja, hvordan ljauar at her, ljauar at av vanaligt, ljauar at av bøyt. Hatta ljauar, ha tøyar litt kanslarist, og hatt det også nye tuskun. Hvor bei og hvor inn og anvelkjem og bla bla bla. Jeg synes at i Lutherbibelene, og jeg synes at i King James, in which he had. Ønskjement hos oss litt sjåsner, hatt du hatt tøya litt engstmal, hatt du godt tugstmal, og hever du hatt av danskun, så det hatt tøya litt kanslaristmal. Hvis jeg hatt det ber til å bygge setningar såløsner opp av enskun, tuskun, danskun, så ber det til av føreskun. Den som avnokta til han skuitbøyter i høytene. Men folk jo, jeg sier ikke de skuitbøyter i høytene, men de jo virkelig støynrunden, de så fast og i en rammo, at de vil ikke flytta seg ut om det som de halda til at det som det som de føler og det som de hugsa, at det bare evigt. Så det det, og det utanfor det, så det forkjærst, kanskje brukast. Det passer slett ikke. Det passer slett ikke. Teksteren føreskur at han hatt at åren føresk, og at det at det til føringar at lesa, ikke til uslendigar, eller danskar, eller ønskemenn, eller noe annet, men til føringar, og føringar kunne lesa det, så det førest. Sjalt om det og sinter ørvuse. Sjalt om det sinter ørvuse, så det førest. Det det. Og førest det. Ørvuse førest. Det godt at det det. Jeg mener virkelig at Bibelen skal være ørvuse, hun skal være sinter litt opp. Det ikke høyt, du skal kunne ratta det opp til han. Hon skal litta te opp Bibelen. Hon skal være i en øren spåre, og i en øren bana, og i en ærere ras enn alt annet. Da du kommer inn i henne, så skal du føle at du flottur og i en heim som ikke kan samanluknast vi nekran annan heim, det det som egentlig galdande. Hon tåsar om ting som ikke andre bøk tåsar om. Og du skal føle til at det ikke allgongt, ikke vanligt, gjærest. Det skal ikke være sånn at du akkurat lyser dimmalatting, du legger henne fra der når du får lese Bibelene, og det bare samme spår, samme maliska, samme mål, alt samme. Det ikke rett. Det ikke rett. Nei? Det. Gjør så vel.